In Syria, the war like fire, eat everything in Syria. You can be safe all time. When we stay there, we didn't know what time we kill. Well, we try and we have to help people inside Syria, in the neighboring countries, and we try to do the best we can to welcome you when you come here. All time we are afraid. Bomb or fire or something, yes, that my decision was leave Syria, okay, maybe here I stay alive. Jeg har nå vært tidlig morgen på mottakssenteret til Røde Kors i Pillestredet. Folk våkner etter å ha sovet godt, for de sier at nå føler de seg trygge. De har fått dusjet og blitt regnet etter lang reise. De har fått seg god frokost, og de gir utrolig sterkt uttrykk for takknemlighet. Først og fremst lettelse og trygghet, men også takknemlighet om måten man blir tatt imot på en verdig måte. Thank you. We wish you all the best. Thank you. And welcome to Norway.